pass på. Hva er det du har drikket til huset? Hva er det du har... Å, ja, det er fisk. Fjernsynstater. Ja. Er det noe vi skal legge oss og grete og kle oss nakken? Ja, så der kan man bli dårlig humør. Du, kan det være navn? Ja, jeg kan jo ikke språket. Er du fra nord, eller er du sinnene i Finland? Sørgaloppen. Å, ja, det var noe godt. Herregud, de er ensomme der i nord. Ja, de er det, vet dere, at jeg fær på tur. Jeg kjører fredagen, jeg fær jo med bussen, jeg har jo ikke bil. Kjører fredagen, jeg treffer gammel finnkjæring ved Bærsbanen. Søndagen, da kjører jeg hjem. Det er jo ikke enda kommet til naboen, det er jo så langt. Ja, jeg